Takk, president. Vi kan gjerne fortsette med miljøvernministeren, siden han allerede står her oppe. I forrige uke så hadde jeg gleden av å diskutere disse problemene i næringsministerens egen valgkrets oppe i Sør-Trøndelag med Kurt Oddekalv og med ikke minst alle som er tilknyttet laksenæringen som turisme der oppe. Elveiere, grunneiere, ikke minst fylkespolitikere og kommunepolitikere. Og det som kommer frem der, både i forhold til oppdrettsnæringen, til å ta vare på villaksen, og ikke minst når det gjelder næringsliv, sier meg at vi trenger en litt mer overgripende debatt om dette. Og derfor så kan jeg glede for så vidt både miljøvernministeren og næringsministeren med at Høyre på mandag sendte en interpellasjon til statsministeren med ønske om at de angjeldende departement kommer til Stortinget for å diskutere dette. Jeg håper at miljøvernministeren mener at dette er et godt initiativ, og nå kan si at dette vil han støtte, at vi får en bred debatt om det. Statsråd Solheim. Jeg tror det er helt avgjørende med en bred debatt om de utfordringene som oppdrettsnæringen står overfor. Oppdrettsnæringen er på den ene siden en utrolig viktig næring for Norge, en av de viktigste kystnæringene, en av de største eksportinntektstjenerne Norge har. Så det er en utrolig viktig næring for norske samfunnet og for norsk bosetting. Men det er også en næring som kanskje har et av de største miljøproblemene noen norsk næring har. Vi har sett lakselussituasjonen i det siste. Vi ser det store antall rømte oppdrettsfisk. Vi har hatt en nedgang i villaksbestanden i Norge, slik at de nå er bare en fjerdedel av hva de var, cirka en fjerdedel av hva de var på 1980-tallet, som er dramatisk. Den skyldes ikke oppdrettsnæringen alene, men skyldes også oppdrettsnæringen. Så min oppfordring til oppdrettsnæringen er å se seg selv i samme situasjon som industrien var på 1970- og 80-tallet. En viktig næring, men med et svært miljøproblem. Industrien har tatt tak i det. I dag er industriforurensning et nesten ikke-eksisterende problem i det norske samfunnet. Og hvis oppdrettsnæringen kan opptre på samme måte som industrien, så vil det gå fra å være en positiv næring med store problemer til bare å være en positiv næring.